Forsvarsministeren vil selv følge bårene med de drepte soldatene hjem fra Afghanistan. Og fire lokalsamfunn i Norge i dyp sorg over å ha mistet en av sine. Vi har fått en grusom påminnelse om at det militære engasjementet også fører med seg menneskelige lidelser og tap. Det er som om du... Ja, det er som... Dere kommer tett på hverandre her. Og det gjør dere sterke, men også sårbare når hendelser som dette skjer. Og som Nordahl Grieg skrev i diktet 17. mai 1940... Vi er så få her i landet. Hver fallen er bror eller venn. Vi har de døde med oss den dag vi kommer hjem. Og jeg vil takke hver enkelt av dere for innsatsen. Det var mange foreldre og søsken og til og med ektefeller, barn som hadde mistet kjæreste i det hele. Og du liksom forstod at dette her var ikke bare et tap for oss, men også et svært, svært tap for... ...for det ene også. Trond André Bolle, Christian Lien, Simen Tokle og Andreas Eljan døde for at vi andre skal få sikkerhet og trygghet. De vil aldri bli glemt. Det var nok den tyngste militære dagen i mitt liv, altså. Pøse. Det tror jeg er noe av det verste jeg har vært på i hele mitt liv. Simen var, han var min aller beste venn, som jeg gleder meg til å bli gammel sammen med. Det er en tung sekk som jeg må bære med meg i hverdagen. Da. Om norske styrker skulle ha vært trekt ut fra Afghanistan for lenge siden, det har jeg altså ingen formening om. Jeg vet hvilken oppgave vi har, og den virker fornuftig for meg akkurat nå. Kanskje Khinti er... En stor landsby med fjell på alle sider. Så det er jo flust av lende for fienden å jobbe i. Målet med operasjonen er å drepe eller jage fienden på flukt i det området. Men vi er jo så mye folk at det... Jeg tror det skal gå greit. For vår del. Det er verre med fienden. Vi skal ikke kjøre på jede. Vi skal ikke skyte sivile. Vi skal... aggressivitet i form av at vi skal vinne kontaktene og slå fienden. Christian har nettopp gått inn som ny sjef i McQuire. Men jeg synes ikke at han har fått oppleve den McQuire-kulturen som skal være. Tilbara! Hore! Tilbara! Hore! Tilbara! Hore! Jeg synes det er betryggende å ha med seg amerikanere. Det er flinke folk med mye utstyr. Så det gleder jeg meg til. Jeg
synes det er veldig gøy å ha den gjengen med meg. Det er klart, det hviler jo et veldig stort ansvar på mine skuldre. Hva er vi på nå? 15 sekunders beredskap. Nå er vi på 15 sekunders beredskap. Vi forholder oss til det å måtte ta liv, og det å risikere sitt eget liv. Og det er en verden der man ikke kan ta hensyn til hva folk syns, eller hva er politisk korrekt. Det kan jo hende det skjer noe drastisk nå, hvert øyeblikk. Ja, CV'ene på, CV'ene på. Repeter. Jeg så han ble drept. Jeg så han ble drept. Der, ja. Vi har en litt cowboyholdning på fleip, og da får du et kynisk forhold til det. En drept. Espen, bare få litt SA, for å ta en titt i den kikkerten. Bare vent, skal bare se repetasjonen. Nei, jeg skal se den. Du har allerede sett den bli drept, du. Gå og kos deg med det, du. Jeg må få litt oversikt over hva som skjer. Repetter ild, høyre, drev av kompan. Observasjon på to takk, over. To som løper. Der, ja. Åh! Så du er med drept? Mest sannsynlig. Så lever ikke han lenger. Situasjonen i Farab i dag er jo er en ustabil situasjon. Den kjempestore utfordringen her nå er jo da å skape sikkerhet, slik at vi kanskje får gjennomført et valg her. دکتر در مردم خدمت کردن همه از اینا راضی هستن چون بیا ظلم نکردن ستم نکردن یگانه فاریا به رنج میته ما مشکل داره مردم فاریا مشکل داره بیکاری است دموکراسی مردم مردا دوست ندارن زنا زیادتر دوست دارن مردم میگن این دموکراسی که ما اینا کشیدن میگن ما اونقدر علاقمند نیستیم میگن او بشر میگه ما اونقدر علاقمند نیستیم میگن مثلا یک خانم میگه یک دم میزنه ما رو میبره زندان میکنه این تا علاقمند نیستیم فعلا واز متشنج است اوضای امنیتی خوب نیست هم اگه به تشویش است september 18 så gjennomføres et valg i Faryab så de har ikke noe opplegg i forkant for å liksom sørge for sikkerhet veldig sånn reaktiv tankegang på det der oppdraget til PRT-en. Hensikten med den operasjonen er å øke ANPs evne og vilje til å levere sikkerhet på valgdagen. Vakit er enig at vi rådhøy besøk der svare amnetet er der farlig oppsperi med kunne. At du kan kjentere der intervjuet i Riasat Jemuri, du kan det ikke urdu milli der farlig oppsperi med kunne. Tashkili polis er nusbett på gzeste, hennes pøyne omadet. ما تشکیلی 4 سال پیش داریم در پلیس. در خوشبختانه که حالی چندان هلیکوپترها را در هوا میبینیم. این شاید جای خوشی است که در همه وقت ما شما را بسیار کمک میکنه خصوصا در روزهای انتخابات. There are no special forces in Faryab from the ISAF side. There will never be in the near future, as far as I know. So it needs to be the security forces in place in Faryab that need to do the job. Operating with helicopters, is difficult, so the security forces that are going to do that need training. I must reiterate what Colonel Rune has just said. It's very easy to say Americans, Norwegians, solve the problem. But I will tell you that I think we need you more than you realize to help solve your problem of security. Forventningene som de afghanske sikkerhetsstyrkene har til PRT-en, de er jo enorme. Jeg ser også på mitt oppdrag her i Afghanistan akkurat nå som svært, svært utfordrende. Vår oppgave her er jo da å sørge for å få disse styrkene til å bli bedre. Fordi ANA er helt hjelpesløse hvis ikke vi står bak dem og hjelper dem med forskjellige typer kapasiteter. OMLT, i det oppdraget så ligger det at vi skal coach, teach and mentor. Hjelper dem i alt fra operasjonsplanlegging, gjennomføring, stort spenn, veldig stort spenn i det innebærer. Griffin 111, same, out.
Da er planen å reise ut langs Ringveien mot Gormark. Denne gangen så er det påstander om IED-er i kulverta. Så da har ANA-kompanisjefen fått ordre om å reise ut sammen med politiet. Når de reiser, så reiser vi. Så da får vi bare se. Så, commander, how do you plan to do this? Okay, but do you have a plan? Do you know where to go? Do you plan how to spread out your forces? Okay, how far from the ID site are you planning to stop? Are you going to get on top of the ID? We're gonna go close it and we're gonna check under the culvert. Okay, just stop in a good distance. Seriøst? Mm-hmm. Da, det er planen. Så kjører vi ut dit, og så tar vi øynene, og så skal han sjekke ut. Vi får se. Det ser ut som en fin interesse for den kulverten når jeg ser kompanisjefen går på nå. Så han kjører selvfølgelig si tilnærming på å sjekke, ser det ut som. Hello, chief. Good to see you. My ID is holding. No IDs. No IDs, okay? Yeah. But next time you check for an ID, one or two guys start checking, okay? Not everybody. Be careful. Ja. Ja. Da var det ingenting her i dag. Så håper vi at ANA-sjefen kjører litt annen tilnærming når han skal sjekke neste gang, og ikke trekke med seg hele gjengen. Sånn på norsk i hvert fall. 9-8. Sitt opp. Nå ser du jo at vi nærmer oss valget, og hvis du ser ut av vinduet her, så ser du jo valgplakater på nesten hvert eneste tre her. Og det gjelder jo ikke bare Morgane, det ser du i nesten alle landsbyer ute i distriktene også. Jeg anser valget som en av de viktigste hendelsene i Afghanistan som skjer i min periode. Hvis man mislykkes med dette valget, så vil jeg anse det som en stor katastrofe for Afghanistan. Probably more quiet than expected. Yeah. No, in Mindarat though, are there people waiting to get through for voting, or is this just a I think so. Yeah, because that's one of the few facilities, as you know, I mean, in that in that, that is the only open election site in the Pashtun Belt. Yeah, so, you know, obviously what everybody's concerned about is if the Pashtuns, you know, feel that they have not been given a chance to vote. But we are trying what we can now to provide the necessary support. Pashtunerne er en minoritet som ikke har fått tatt del i utviklingen som har skjedd i mange andre deler av Faryab. Og da er det mye lettere da, når Taliban kommer inn, så har de også overtatt myndighetens rolle. Ok, I think I need to go inside and follow the... Very good. Yeah, I'll do that. I see you guys. Yeah, yeah. Hello. How are you? I'm fine. Yeah, I'm fine too, thank you. What I see is that the authorities, you and the provincial governor and the brigade commander, you are able to establish security only along the ring road in particular. And that means that in the Pashtun areas in particular, there is a security vacuum. I still see that the Pashtun population in general are very poor and the rest of the population in Faryab is very rich. And I think that is one of the main reasons why the Pashtun population is turning their back against their government. Am I too direct now? Am I too direct? چون اونا اون تیپشان است که سر جانشان
نظافتشان را خوب نگاه نمی کنن. همیشه میتونن لباس های دیگران تو خراب می پوشن. اونو میتونن یک تیپ دارن. اون را یک میلیون دلار هم بتی و دو تغییرات دارده نمی دانی. اونو میتونن تیپ شد. Når jeg diskuterer med politiske ledere her, militære politisjef og sånn, det er jo ingen vilje blant de til å etablere sikkerhet i de porslunske områdene. Og hvis vi ikke er her og skyver dem ut hit, så vil de jo aldri finne på å dra dit. Ergo, så er det et sikkerhetsvakuum. Du får litt på pensjonist, gamlehjem-følelsen. Bare sitt der, du. Hold det, far. Ta på deg pleddet. Nå venter vi på Baran, som står der nede. Han skulle komme opp sånn 5:30. De skal inn med valgurna, og så skal de sikre valglokalet. I en dal som ligger lenger mot vest. Min oppgave er å veilede dem når de gjør jobben sin. Det er viktig for meg at ikke jeg er den som gjør jobben, men det må være afghanerne som gjør denne jobben selv. Sånn er det. Her kommer den snarveien. Problem var ikke våre. Salam. Du er etter kommandoen. Takk her. Salam. Just the car with the voting material. Where is that now? Ah, still there. Yeah, Khub. Okay. For en gjeng, ass. Nei, de er klin kattig gjerne. Men det som undrer meg er at det virker alltid som ting kommer som en overraskelse. Å, faen. Det er valg, ja. Ja. Valg er i dag, jo. Oi, oi, oi. De er ikke mye involvert. Bryr seg litt, da. For det jeg vet nå er at det er vel en 5-6 landsbyer i Farab nå som ikke har fått fraktet ut valgmateriale. Og det begynner å se litt mørkt ut, fordi klokka nå 8 om morgenen, og alle valglokalene stenger klokka 1600, så det er nok en del noen valgsteder som ikke blir aktivert i dag på grunn av det. The insurgents' activity is increasing now, after 12 o'clock. There has been an attack in north, in Mengdrak. Yeah. The insurgents has positioned themselves and are actually able to block the locals' entrance into the village. Jeg ser en fjelltopp og en person som går opp og ned i stilling. Du er med 6 timer, tror jeg. At han ikke gir seg å poppe opp og ned, det er helt utrolig. Vi får bare vente med å krige litt. Jeg må finne snusen. De oppnår jo ganske mye faktisk med det lille de gjør nå her. Litt skyting der borte gjør at hele valgkomiteen stanser opp her. Og kommer seg ikke videre inn i den landsbyen som de skulle i. Så ja, det er ganske god effekt da. De har forsøkt å få politiet til å være ute, sørge for å ha fysisk tilstedeværelse i landsbyene. Det har de ikke villet gjøre. Da vil jeg sende annen ANP i forveien, og vi vil søke å holde høyere terreng. Vi har ikke noe samband, hverken ANA eller ANP, så de blir stående i Badkak over. Ja, jeg prøver å få dem til å prøve å motivere dem, så må forklare dem at det som er god knall for dem er å ha Alfa 1, eventuelt også oss, oppe i høydene. Ja, we'll go. So, I've been talking to the PRT, so I will stay here and keep overwatch in this valley, and the team over there will follow in
and keep the support in the Mangaroa Valley. Yeah, they were saying that if they come here and join us to go to the village, we will go. If not, we don't care about the election and we will go back. Okay, I will coordinate with the PRT. Ja, vi må... faen, altså. Da må vi følge dem, da. Inn. Hensikten er å få disse her nå til å flytte seg herfra og inn dit. Og måten vi gjør det på er altså rett og slett bare å begynne å kjøre med dem innover. Og det irriterer meg, det der oppe i mengde rock, altså. Have you noticed how much effort we have put into bringing this voting material to Kutchi and other places? But they have been standing in Badka, the only Pashtun polling site that would be open. And they have not managed to move it those few kilometers. We have been securing Mengderok the entire day, head the road up. Rune Steiner. Ja, nå mener de at vi er på vei i helt gal retning. De mener at de peker mot sør og sier at det er der mengder rakt ligger, og at Mulla Malek venter i andre enden. De sier vi må gå tilbake. Det er deres beslutning. Vi går hvor du går. خلاص انا متصمم اقدم جرا برمتم فينش نون نيكو مكتب ته رسیدن ډیره مشکله ده الته چې بیا خلق را غونډوي اعلان کوي ایمومیا میا امنیت ډیر مشکله ده چې ته امنیت نه برګشت ازو طرف وانس مشکله ده ترن اراوند اند گو بیک یا اوکی وی ترکر تل داد کرت او لیکر اسما امریکانان یم De er redde, de er redde for å miste livet. De tenker som så at de ønsker ikke at de partiene skal få velge, men de må jo forstå at det er med å trekke troverdigheten til valget i tvil, hvor det kommer inn mange meldinger om at partiene valglokalet har vært stengt. Altså. Hva tenker vi? Dette er jævlig størselig. Ja, det er greit. Ja, det er så dårlig. Og det må de få beskjed om, ellers så tror de at vi er på samme nivå, altså. Så går han og så kan du hilse fra meg og si at jeg er særdeles skuffet i dag. Ja, det skal jeg gjøre. Man må bare ikke bli frustrert, da. Det er lett å på en måte tenke at, å herregud, er det mulig? Ikke snu nå, det er 800 meter igjen. Kan du ikke bare kjøre inn der og gjøre jobben? Man må bare tenke at, greit, sånn er det. Men da blir litt frustrert. Det er trist for de som ikke får stemt. Det er det. Before I go, I would like to have your assessment about the situation. مطابق پلان ما شما اجراءات خود کردیم. در بعضی جاهایی که بعضی مشکلات ها پیدا شد، البته او را ما شما پیش بینی داشتیم. ولی اونمو پیش بینی بود و اونمو حرکتایی که ما شما مطابق پلان داشتیم. So in your assessment general is that was it a success or was it as expected? 100%. برگه تمام شد. بشاری جایا تقاضای برگه کردن. برگه نبود که اونا رای بتن. خوش سبز گوشت ضرورت شد. قیصاص ضرورت شد. Yeah, of course. Yeah. That is very good. Ifølge dem da, så har egentlig valget i Faryab gått over all forventning. Men det er jo fordi at provinsmyndighetene har jo ikke fokus på dette pashtunske beltet i hele tatt. Så utfordringen ligger jo i å få afghanerne til å forstå at det må noe mer til. For å få lokalbefolkningen til å ha tiltro til sin egen regjering. Fienden er der. Det har vært skutt inn her. Hvis er det? Stopp! Alle blikk! Hvilken høyre? Der! Ivalov! Ura!